må du på en måte kanskje gi avkall på det fysiske produktet, den fysiske tilstedeværelsen. Jeg forsøkte å fortelle de lokale bankene for 15 år siden at de burde være konkurransedyktige med Skandiabanken på nett. Hvorfor det? Jo, fordi at hvis jeg oppdaget at jeg fikk samme service hos Sparebanken Møre, eller hva det måtte være, som på Skandiabanken, så kan Sparebanken Møre si, ja, men hør nå her, Kai, hos oss kan du i tillegg komme inn i banken hvis du trenger hjelp. Sant? Si at du er i Roma, noen har stått lommeboken din, så kan du ringe oss, og vi kan sende ned penger. Et nytt kreditkort, for eksempel. Eller hvis du skal kjøpe hus i syden, så kan vi hjelpe deg, og da vil vårt kundeforhold bety noe. Men de sa vi kan ikke konkurrere med Skandiabankens priser på nett. En gang tok de 2-3 kroner for hver transaksjon, mens Skandiabanken var gratis. Så problemet er, du vinner hvis du er konkurransedyktig på nett, og i tillegg har det fysiske. Så egentlig, når vi handler på Komplett og MPX, som er rene nettbutikker, så burde Leftdal være akkurat samme priser på nett. Men så sier de, men vi har i tillegg butikken. Sånn. Du slipper da betale frakt, for du henter den i butikken, for eksempel. Og de begynner med litt sånne tjenester, men de er ikke helt gjennomført. De er ikke like gode på nett som de andre. Så har vi eksempel disse her, noen av disse elkjøp og andre, har sånn collect i butikk. Kjempe, jeg var inne i jula, første jula kom jeg på og skulle kjøpe et eller annet produkt. Og da fikk jeg beskjed at jeg måtte hente sin 24 timer, ellers ble bestillingen kanslert. Men altså, første juledag og andre juledag, da er Leftdal, eller hvem det var, stengt. Og når jeg kom dit fjerde juledag, så var bestillingen borte. Så det er nok litt, sånne, litt for vanskelig system å bruke. Og du kunne for eksempel si at ok, du bestiller sko på nett eller klær på nett. Passer ikke de? Så kom innom en butikken, så finner vi nok som passer. Så du har muligheten til sånn kombi. Det er jo en del sånne butikker nå som bruker butikken som utstillingslokale, og så får du varen i posten etter du har funnet riktig type plagg og riktig sko, riktig ski eller hva det måtte være. Men det betyr jo selvfølgelig at de som driver fysisk butikken må drive en annen prispolitikk enn før. For det er sånn bankens prispolitikk helt opp til nå har jo vært at du kan gå inn i banken og få hjelp uten at det koster deg 5 flate øre. Det er klart det koster deg noe, men det tar de på de gebyrene på internett som egentlig er gratis å ordne. Så de flytter da penger fra nett til fysisk butikk. De gir ekstra tjenester gratis i den fysiske butikken. Det Sparebanken Møre burde sagt til meg for 100 år siden, det var jo det at ok, vi gir deg samme priser på nett som det Skandiabanken har, altså ingen gebyr, litt rente, men kommer du inn i butikken i banken hos oss, så kan vi gi deg masse tjenester, men det må du betale for. Så hvis jeg ringer for Roma og sier noen stjeler lommeboken min, jeg trenger et nytt kredittkort, så gjør de det, men de tar 1000 kroner for jobben eller hva det er. Men det er jo bedre enn Skandiabanken som ikke kan tilby den tjenesten. Når du står i Roma, så er den tjenesten verd i hvert fall 1000 kroner. Så det hadde vært en bedre betalingsmodell. Så Skandiabanken er nå Norges største bank, 600-700 000 privatkunder. De var ikke der i 1995. De er der fordi at de nasjonale bankene ikke har forstått sin besøkelsestid. Litt av det samme hadde vi også med billigselskapene på nett. SAS, British Airways, Lufthansa, alle de standard flyselskapene som eksisterte før internett kom, de hadde veldig tungvinte rabattordninger. Sånn. Rabatt på tur i tur, rabatt på ektefelle, rabatt. De koblet altså sammen flere billetter for å gi deg en rabatt. Men nå så kom disse Norwegian og Ryan, og så sa de at nei, tur i tur, det er to enkeltbilletter, det. Mye enklere. Mye lettere å ordne nett programvaren for noen som ikke kobler sammen to billetter. Billetter for kunden. Du trenger ikke bruke utreisebilletten, no problem, for det er to helt forskjellige billetter. Så det er litt det at du må innse at verden endrer seg, og så må du bare innse at ok,
de hadde det veldig bra i den gamle modellen frem til år 2000. Vi hadde lokale banker, alle kundene i Molde måtte være kunde i en lokal bank. Sånn? Ingen konkurranse. Nå har konkurransen kommet, verden har skiftet, vi må skifte vår modell. Og det er det de ikke klarer. For det er jo litt synd egentlig, for jeg tror nok de lokale bankene har den fordelen at de har begge deler. De har altså både internettbanken og de har den her fysiske tilstedeværelsen som kan være viktig i enkelte saker. Selvfølgelig kan du gjøre både og, som jeg gjør. Jeg har en konto i en lokalbank i tillegg til at jeg har en konto i en internettbank. Så internettbanken er billig, effektiv, grei å bruke. Og så en sjelden gang du trenger den lokale banken, da blir jeg få en sjekk fra USA, det hender. Da går jeg til den lokale banken og sier, kan dere sette deg inn på konto? Jeg får ikke cash igjen. Nei, vi kan ikke cash igjen. Nei, vi skal inn på konto, så jeg har en konto som jeg aldri bruker, da, bortsett fra når den sjekken kommer fra USA. Og sier, om det koster 200 kroner, det er greit, sier jeg, sant? De bør betale 200 kroner, og så henger den sjekken på veggen, og så ser på den. Så jeg må jo betale det det koster, men det forstår jeg godt. Men altså, hvorfor ikke bare ha en bank? Så det er litt ideen i det kapittelet her. Vi tar hensyn til at tjenestene er både åpne og lukkete deler. Det er de som kan automatiseres langt på vei, eller vi kan gjøre oss selv. Dette er der vi trenger hjelp. Unntak spesielle situasjoner. Du har et nettskjema for kundekontakt, men du også har telefon eller åpen e-post for kontakt. Hvis du har trykk 1 for det, 2 for det, funksjonalitetssentralbordet, må også mulighet til å komme i kontakt med en sentralbordoperatør. Så vi har, det kan være spørsmålet ditt ikke besvart med 1-2. Og Telenor var jo helt super en gang i tiden. Jeg skulle ringe, og så skulle jeg endre et innslag i telefonkatalogen. Og det var trykk 1 for faktura, 2 for oppretting av abonnement, 3 for ditten og 4 for datten. Jeg tror det kom til 9. Og så var ingen var endring i telefonkatalogen, så da trykte jeg 1 tilfeldig, tast 1. Og så ble hun i andre enden fornærmet til sporten. For det var ikke noe alternativ. Det var bare de 9 mulighetene. Det skulle selvfølgelig være på slutten, eller vent på operatør. Men jeg trodde jo til det nå at de hadde dekket alle mulighetene, men de må jo åpenbart ikke ha testet det da. Så banktjenester vi snakket om, du trenger begge deler. Den bank som kan tilby begge deler, vinner, men du må være god på begge deler. Du må være god på det elektroniske, og du må være god på det fysiske. Men klart det vil mye heller ha en internettbank lokal, som vi også kan ha en fysisk bank. Må du være villig selvfølgelig til å betale. Men det de gjorde da, var at de lot internett subsidiere de som gikk inn i banken. Det var en dårlig fremtidsmodell. Det er en god modell hvis du skal legge ned banken i løpet av 5-10 år. Kjempefin modell. Men når du tenkte å være her inne i fremtiden, så var det en dårlig modell. Reisebyrået. Begge deler. Ok, jeg bestiller reisen min på nett selv. Mitt problem er at jeg reiser så billig at jeg har ikke noen rettigheter til andre billetter og sånne ting. Sant? Det er klart at hvis du har dyre billetter, så kan du, har du reisebyrået, så ser reisebyrået at det flyet ditt er kanselert, og så vil de automatisk bukke det om. Jeg vet å reise med en del forretningshold, sant? Så flyet er forsinket eller flyet er kanselert, så får de en sms og sier vi har flyttet til å gå til et annet fly, men jeg står og venter på det kanselerte flyet da, for jeg har ikke noen annen mulighet med mine billige billetter. Så igjen, hvis du betaler for det, så får du service. Men et reisebyrå kan gi deg god service akkurat på sånne ting. Men du må betale for det. Og hvis du har komplekse reiser, så kan det være greit at du bruker det samme reisebyrået som på enkle reiser, for da har du kanskje lagt inn en profil, betalingsprofil, at du liker å sitte foran i flyet, at du liker å sitte ved midtgang eller ved vindu, alle sånne ting. Du vil ikke røyke om på hotell. Så det er klart at hvis du kjører alt gjennom en modell, så har du egentlig begge deler. Så ideen er, verden består av åpne og lukkete deler. De her kan automatiseres. Datamaskinen håndterer egentlig i dag stort sett de lukkete delene. Det går du via, det er det du bruker selv. Men så kunne du tenke deg at du også hadde kobling til en menneske som kunne gjøre de litt mer avanserte tingene. Og det er alltid sånn at som eksempel sentralbord, trykk 1 for det, 2 for det, så er det en mulighet vent på kontakt med operatør. Det er den muligheten. I bank- og reisebyrå, vi gjør veldig mye selv i denne modellen her, men vi har muligheten til å koble over til reisebyrået vårt.
og sier, hør her, jeg klarer ikke å finne noen fornuftig billett til Bergen eller til Kuala Lumpur, og så hjelper de deg, og du koblet opp det her. Så du får både de åpne delene og de lukkete delene. Ja, vi har sagt noe her før, kan vi forbedre det automatiske systemet? Det kan vi også gjøre selvfølgelig, og det er jo på lang sikt kan vi tenke, men det er ikke alt som kan gjøres automatisk. Gode automatiske tjenester kombinert med manuell hjelp, det er det beste. Og ser vi nå begynner disse banker og flyselskapene bli litt mer flinke. For eksempel har de chat-mulighet. Altså, du er på internett, du får et problem med banken din eller hva som helst, og så har du chat. SAS har en chat, den brukte nettopp nå. Jeg skulle kjøpe den bonusbilletten til Bergen, og alle alternativene virket. Det er ikke bare noen få som virket. Altså, de viste flere alternativer enn det som var mulig. Og da burde hun kunne få sett min nettside. Men da må jeg forklare tilfellet. Men du kunne bare klikke til å vise nettsiden til chat-operatør, så kunne hun forsøkt å bestille for meg, sant? Så kunne hun si, nei, sånn er systemet, ok. Eller, her er en feil. Vi skal rapportere en feil. Så hun burde kunne sett den. Slipper jeg forklare problemet. Ja, men hovedpoenget der er at i noen sammenhenger trenger du begge deler. For eksempel lege, du kan tenke deg at du har... Jeg kunne tenkt meg en lege som var litt mer på nett enn min lege. Av og til skal jeg kommunisere med legen, sender jeg fax. Det er eneste gang jeg sender fax. Men jeg kan også kjøre forbi og ligge brev i postkassen eller sende brev. Si du skal fornye en resept. Noen resepter kan du fornye på nett nå, men jeg kunne tenkt meg å fornye flere resepter. Så jeg kunne tenkt meg å ha til kommunikasjon med legen min på nett, og gjerne betalt litt for det, selvfølgelig. Jeg bruker jo hans tid. Og så har du da bare konsultasjon med når du virkelig trenger det. Så det er en del legekontor som forsøker, men de tenker ofte som rene nettleger, men det hjelper ikke, men litt mer en kombinasjon. Men de blir flinke av legen, nå de bestiller i hvert fall time på netta og SMS. Ja, vi skal se litt på B2B, det er et stort kapittel. Vi får begynne med det. Her snakker vi altså business til business. Egentlig vi sender data mellom to datamaskiner. Kan vi bruke business til consumer i stedet for B2B? Ja, selvfølgelig. Når Brunvoll bestiller deler hos Molde Jernvare, så kan jo de gå inn på et bestillingsskjema hos Molde Jernvare og fylle ut det de trenger. Men det her er upraktisk fordi at Brunvoll, som et firmakunde, vil allerede ha en fil med de artikler og det antall de trenger. Og så skal noen se på den filen, og så taster den inn i bestillingsskjemaet til Molde Jernvare. Nei, det er en dårlig løsning. Ok, nå kan vi velge sånne fleksiløsninger. En måte å gjøre det på er at Brunvoll sender et regneark til Molde Jernvare, og så sier bestilling vedlagt. Det er sånn OSE mottar data om propellblad. Bestilling vedlagt. Ulempen med den løsningen er at kunden setter opp regnearket i sitt format. Og så stakkars Molde Jernvare, for da jobber med å ta det som står på regnearket og så taste det inn i deres ordresystem. Eller lage programvare som leser det regnearket fra Brunvoll og genererer ordrene automatisk. Men så blir de oppdaget at det regnearket i Brunvoll ikke nødvendigvis genererer en datamaskin, så noen ganger kommer det feltet først, og andre ganger kommer det feltet først, og noen ganger er det en ledetekst her, og en annen ganger er det en ledetekst der, altså en unødvendig blank linje og sånne ting. Så det er ingen god idé. Så det vi snakker om her da, vi vil ha løsninger med overføring fra maskin til maskin, uten vedlegg. Vi vil ha en sikker, effektiv løsning der Brunvoll sender sin ordre rett til Molde Jernvare, og Molde Jernvare tar den ordren og dytter inn i sitt bestillingssystem. Så vi har en datamaskin i hver enda kommunikasjonslinjen. Vi vil helst ikke ha mennesker involvert i den prosessen her. Da må data riktig syntaks, og vi krever formalisering på høyt nivå. Eksakt beskrivelse av ordrene. Får vi det her til, så får vi kjapp overføring, automatisk håndtering, mye å spare, kutte ut unødvendig papir og unødvendig manuell behandling, og unngå en del tabber i forbindelse med det her, og kan redusere tidsfrister. Så dette er selvfølgelig en god løsning.
Og så får vi et lite spørsmål her. Hva er lettest, å innføre B2B i en liten bedrift eller inn til B2B i en stor bedrift? Hva er lettest? Det her har vi spørsmål dere har hatt før, men det var noe om fryseboks. Er det lettere å lage et program for fryseboksen hjemme enn for Gilde fryselager? Store. Ja. Det store er mer formalisert enn det små. B2B krever et høyt formaliseringsnivå. Det har du i mange bedrifter. For hvis du har et stort antall ordrer, så kan ikke du skrive ordre ned på noen lapper som du tar mot på telefonen, og så klistrer det på veggen og passer på at lappen ikke detter på gulvet. Du må ha et formalisert system for å håndtere de ordrene. Og det måtte man ha i 1880 og i 1920 og i dag. Men i dag så formaliserer vi selvfølgelig som et dataprogram. Så deler av formaliseringen er allerede på plass. Men i små bedrifter, der har vi problemer. De har jo også mye de samme verktøyene, men de utnytter fleksibiliteten. For eksempel, bestillingen er 100 enheter av type X2 for levering mandag. Der får du på telefon, eller du får det på en mail. Kan du levere 100 enheter av type X2 for levering mandag? Svarer du tilbake, vi kan levere 50 mandag og 50 tirsdag. Flott, sier kunden, helt greit. Han trengte ikke alle på mandag likevel. Eller, vi har bare 80 X2, men du skal få denne nye modell X3, som er kompatibel til samme pris. Så et liten bedrift kan utnytte den fleksibiliteten. Skal du gjøre det her i en stor bedrift, så får du sand i maskineriet. Du får mister muligheten til å automatisere. Det er akkurat sånn jeg sa, vi får bestillinger fra ARK, generert av ARK sin datamaskin, til oss. Og der kan det stå, vi bestiller her 9 turbok Trondheim, ok, 9 bøker av 165 kroner, vil vi da regne. Men hadde du kjøpt 10 bøker, så ville det blitt mye billigere enn 9. Hvis vi får bestilling fra bokhandel, så er det bare en mail tilbake til bokhandel, så sier du her, du vil helt sikkert ta 10, for det er billigere. Ja, sier de, sant. Men når vi har fått en bestilling på 9 bøker fra Gyllendal, så kan ikke vi sende 10. Da må vi sende 9. Så det er problemet at du mister fleksibiliteten. Men fordelen er selvfølgelig for Gyllendal at de kan spy ut disse her ordrene automatisk. Så det er gevinst og det er tap. Store bedrifter, mange ansatte, mange kunder, mange ordrer, kan ha mange produkter, må ha formaliserte rutiner for å unngå rot. Så prosessene skal utføres uavhengig av person. Det er viktig i en stor bedrift. Og da har du grunnlaget for business to business. Krever høyt IT-nivå i hver bedrift selvfølgelig. Standardiserte overføringsformater, det er det enkleste. Standardisert terminologi. Vi må vite hva de mener med en artikkel, vi må vite hva de mener med en artikkelnummer, vi må vite hva vi mener med en ordre. Vi må ha elektroniske ideer, ikke bare for kunde og leverandør, men for alle artikler. Vi må være helt sikre på hva som menes med artikkel nummer 1, 2, 3, 4. Sikkerhetssystemer og kontroll på at syntaksen er grei, akkurat som vi har et dataprogram. Vi kan ikke risikere, altså, vi må vite om, mente du en artikkel nummer 123, eller mente du 123 artikler nummer 1? Det må være ganske klart for oss. Ellers kan det beløpe store kostnader hvis vi roter. Lang historie, ikke B2B, den enda lengre historien, men elektronisk B2B. Så jeg vil kanskje skrive det for å presisere. I 1960, banker og forsikringsselskaper brukte det her, oppringte telefonlinjer til dataoverføring. I 1975 kom det EDI, Electronic Data Interchange, standarder etablert for dataoverføring mellom organisasjoner. Den gang gikk det på lukkete nett med spesialprogrammer, og ble da mye forenklet om vi kom i internett. Ok, datautveksling krever standardisering mellom to firmaer innen bransjen, nasjonale standarder og internasjonale standarder. Hvorfor dette er et problem? Jo, la oss si Brunvoll og Glamok, når Brunvoll og Molde Jernvare, så sier Brunvoll til Molde Jernvare, vi vil gjerne sende disse her ordrene i et standardisert format. Så sier Molde Jernvare, supert. Sånn? Og så sier Brunvoll, skal vi ha et møte for å bli enige om format? Så sier Molde Jernvare, ja, men nå har vi jo Moxie der ute, og de er også interessert i det her, så vi må nesten ha med de i møtet. Og så ser vi at det baller på seg. Og så kan det hende Molde Jernvare sier, ja, men nå er jo denne bransjeforeningen vår, sant, i ferd med å lage en standard.
for hele Norge, så kanskje vi skal legge oss på den, så ikke vi får en egen sånn Molde-standard og en norsk standard. For det kan jo hende at vi får kunder i Haugesund og Mosjøen også. Og så diskuterer du norsk standard og møte på Gardermoen, og så noen som sier, men er vi ferdig med å gjøre noe her? Det ville vært veldig flott, for når vi skal bestille, så kan vi bestille fra i Tyskland også, kan hende vi kan få kunder der også. Og så er du i gang med en stor jobb, sosial jobb, som krever innsats fra mange firmaer, mange forskjellige aktører, og som tar tid. Så det er ikke enkelt å etablere det her. Problemet er, vi har forskjellige data, forskjellig koding og forskjellige formater. Alle de problemene må vi håndtere. Så vi må skrive nøyaktig hva slags dataelementer som overføringen skal inneholde, hva som er tillatte verdier i hvert felt, for vi kan føre datakontroll, beskrive struktur, og så må vi bli enige om strukturen og klassifisering og koder og hele greia. Problemet er, vi bruker forskjellige system. De systemene har forskjellig struktur, forskjellig praksis for koding, og vi konverterer det løsningen. Så det blir noe sånt. Her har vi Brunvoll sitt system, konverterer, sender over internett til Molde Jernbare, som konverterer og dytter inn i sitt ordresystem. Greit nok, dette her fungerer. Problemet er at til nå har vi stort sett kunnet gjøre hva en ville innad i en organisasjon. Men mer kontakt med omverdenen kommer behov for standardisering. Og når den kontakten med omverdenen er elektronisk, så kommer betydningen på helt eksakte formater. Altså Brunvoll har sitt system, og Molde Jernvare har sitt system, og så lenge du ringte og bestilte, så kunne du si at vi skal ha noen av den der bolten, vet du. Ikke den helt korte, men den lange, den er av stål, som er 30 millimeter diameter. Så var det greit. Men i det øyeblikket du skal sende elektronisk, så må den bolten av stål være helt klart definert, og helst med et artikkelnummer. Og da må Brunvoll legge inn det artikkelnummeret i sitt datasystem, og Molde Jernvare må gjenkjenne det artikkelnummeret i sitt system. Dette er ikke helt enkelt. Ta telefonnummeret. Det er greit i Norge, men holder ikke internasjonalt. Da må vi putte på noe foran. Kontonummer, det er entydig i Norge, men bare her. I USA er kontonummer entydig bare i banken din. For det er ikke noe felles kontonummersystem. Noen i Norge gjorde noe fryktelig genialt for mange år siden når de laget et nasjonalt kontonummersystem. Det ligger en enorm besparelse der. Jeg er sikker på at vi sparer milliarder hvert år på det at alle banker et kontonummer er unikt i landet. Dato kan skrives på mange måter. Sant? Vi så det i sted. Her har vi dag, måned, år, men du kan selvfølgelig ha år, måned, dag, som er den svenske standarden, eller måned, dag, år, som er den amerikanske standarden. Den er jo den mest fornuftige, den putter det mest signifikante først. Hadde vi hatt den formatet før i dag, så kunne vi sortert rett på dato selv om det var streng. Kundenummer har jo vanligvis ingen betydning utenom bedriften. Det er kun betydning internt. I Norge har vi metrisk system, andre land kan ha andre standarder, og så sier de, ja, men vi vet jo hva en tomme er i centimeter. En tomme er 2,5 centimeter. Men det er ikke sikkert at en 10 millimeter skruer ikke finnes i et land som har tommer. Fordi ja, nei, vi har halvtom og kvarttom og åttendelstom, men 10 millimeter er ingen av delene. Så der får du et problem. Vi har forskjellige TV-standarder. Det er ferdig med å viskes ut. Hvorfor det? Jo, for før hadde vi hadde PAL, franskmenn hadde SESAM, japanerne hadde PAL, amerikanerne hadde NTSC, så vi brukte tre forskjellige TV-standarder. Men med høydefinisjon TV så har vi klart å få en samme standard. En stor besvarelse. Ingen problem uløselige, men du må avtale hva som skal gjøres i hvert enkelt tilfelle. Dette var en overskrift i en norsk avis. Er det noen som tror at det firmaet tapte 5 milliarder 890 millioner? Nei. Den opprinnelige teksten var at dette firmaet her tapte 1 milliard dollar.
Da kan ikke du ta kursen på 589 og så gange ut. For det tallet der, vi ser jo alle at det er et anslag, sant? Det høres ut som noe mye mer nøyaktig. Så egentlig så skulle den 1 milliard dollar blitt 6 milliarder kroner. Så det er ikke alltid at du bare kan gange ut og få en verdi. For da ser det ut som den er mer nøyaktig enn den. Så problemet med konvertering, selv det skulle vært veldig greit. En annen problem med konvertering er Celsius til Fahrenheit. Amerikanerne har i mange år forsøkt å bli kvitt den Fahrenheit-skalaen og gå over til Celsius. Men de klarer ikke det. Jo, de har klart det vitenskapelig. Alle forskningsartikler så står det Celsius. Men hos daglige folk, nei. Det blir 95 grader i dag, sier de. Oi, det er ganske varmt, sant? Opp i 110. De klarer ikke å konvertere. Hvorfor ikke det? Det er jo bare en skala til en annen. Men det er ikke så enkelt. Det jeg pleier å si at jeg vet at 20 grader, det er sånn, hvis det er ute så er det ganske varmt, hvis det er hjemme det er det kanskje litt kjølig, sant? Når det er 27 grader i vannet, da er det skikkelig varmt, da kan du være ute så lenge du vil. Er det 17 grader i vannet, så har du helst lyst til å komme opp igjen før du går ute, og sånne ting. Du har en erfaring med hver eneste temperatur på skalaen. Sant? Du vet at boller skal stekes på 225 grader, hvertfall vet jeg det. Og i USA så måtte jeg ha en sånn skala, jeg hadde en av Celsius til Fahrenheit på konfyren, for jeg måtte jo hele tiden tenke i Celsius, så måtte jeg bare konvertere. Så det er ikke så enkelt å konvertere. Når vi er mennesker i dataføringen, det gir fleksibilitet, men ulempen er ineffektivitet. Når vi er formaliserte data, automatiserer vi, men disse standarden blir viktig. Eksempel, ikke enkelt, som vi har brukt propeller som eksempel, finner du utallige koordinatstemmer og beskrivelsesmetoder. Hvordan skal vi bli enige? Vel, kanskje EU, hvis vi er heldige, lager standardiseringsarbeid her, og sier at sånn er standard. Men inntil da, så her, for noen år siden, så innlesingen av regneark fra kundene sånn ut. Vi hadde noen få sånne rutiner. Nå har vi økt ganske dramatisk, fordi at vi får på stadig nye format. Ok, i stedet for at de skal taste inn på nytt igjen, så leser jeg det regnearket fra Batsela eller Rolls-Royce eller Man nede i Danmark, og så konverterer jeg til OSE sitt eget format. Men hver av de her et ganske komplekst program som tar den innlesingen. Og så er det noen som stadig hver kiver på noen ekstra linjer i regnearket sånn at det ikke går. Og så har vi en sånn default-metode, det er at vi taster inn. Det er worst case. Da må du taste inn. Det hender at du skal lage propell til en båt som ble laget for 30 år siden. Den finnes bare på papir. Jeg har ikke noe regneark i utgangspunktet. Da har jeg laget et program der de kan taste inn alle data. Og det er to måter å taste inn. Det ene går rett inn i programmet og taste inn. Det andre er å lage et regneark som du så leser inn. Et standardregneark. Problemet er at det finnes så mange versjoner. Og det her koster penger. Det koster penger å utvikle. Det koster penger å teste. Det koster godt når noe ikke virker. Og det er av og til. Så går det kanskje en dags arbeid for de stakkene der oppe, før jeg og de i samarbeid finner ut hva som skal gjøres. Så klart hadde EU laget en standard her, så hadde denne bedriften tjent masse penger. Og kunden også, selvfølgelig. Så standarder er viktig. Ideen er, på isolerte øyer, så kan kulturer utvikle seg fritt. Og det ser vi også i global målestokk. Men når disse øynene skal kommunisere, kommer behovet for konvertering, og oversetting og standarder. Og selvfølgelig får vi til dette med standarder, så sier datamaskinen flott, da kan vi automatisere, får vi masse penger. Men datamaskinen kan ikke hjelpe så mye til i selve standardiseringsprosessen, det er problemet. Hvem lager standarder? Jo, internasjonale standardorganisasjoner. Vi har norsk standard, det finnes det i alle land, EU har, og det finnes internasjonale organisasjoner. Så de lager standarder. Så er det faglige organisasjoner som amerikanske ingeniørforeningen for Electrical Engineers, IEEE, de lager sånne standarder som de har definert denne her. VGA-plugger, andre ting, alle kabler i nett,
Hvorfor de lager de standard? Jo, fordi at disse ingeniørene i disse selskapene, de sier, hør her, verden blir mye enklere hvis det finnes en standard for å koble en videokanon til en datamaskin. Ok, så går utviklingen sin gang, så får du HDMI i tillegg, men du beholder denne her, og de aller fleste PC har en sånn inngang, så det er default. Men selvfølgelig, har du HDMI, så kobler du på den, får du litt bedre oppløsning på videokanon. Så de gjør det for å forenkle sin verden. Det her tjener alle på, unntatt de som lager kabler. De ville selvfølgelig likt det hvis det var 50 forskjellige kabeltyper, så det måtte ligge 50 kabler i stedet for en. Men disse da, folkene har da gått sammen, laget en standard, og så passer de på at standarden blir brukt. Og det går bra, fordi at valg av plugg, det ligger på teknisk nivå, det er ikke bedriftseierne og bedriftslederne som bestemmer det, så disse ingeniørene har funnet ut, nå velger vi den, lager vi den standarden, og så legger vi fra nå av alle våre produkter på den standarden. Så er det store bedrifter, Adobe, PDF, laget av Adobe, Microsoft har laget Dock og DocX og XLS og så videre. Det er ikke standarder, men det er det vi kaller de facto standarder. De er blitt så mye brukt at alle kan lese dem. ODF-formatet, Open Office-formatet, det er en vedtatt standard. Men sender du en ODF-fil til folk, til 100 stykker, så kan du regne med at 2 stykker klarer å lese. Sender du en DOC-fil til 100 stykker, kan du regne med at 98 klarer å lese. Og så har Microsoft også gjort lettere til konvertering mellom de her, slik at du får lest disse filene. Skal vi si litt om EDI? Det finnes 2 standarder her. En amerikansk standard, X12, og så en FN-standard, EDI-FACT. Og ideen er å overføre formaliserte data. Dette er tilbake i 1975-1974. De har eget nett, ofte en dedikert telefonlinje, og så sender de data herfra til hit. Sterk koding. Hvorfor er det sterk koding? Jo, fordi at i den tiden så var det dårlig båndbredde, kanskje 9600 bit per sekund, ikke særlig mye å skryte av. Da var det viktig at alle disse dataene ble pakket så godt som de kunne. Så de pakket det veldig mye, og da ble det ikke lesbart for mennesker. Brukte egne nett, veldig komplekst, synes mange versjoner, stiv struktur, mange kommandoer brukes mest bare av store firmaer. De 300-400 største firmaer i verden bruker EDI, men det er stort sett bare de. Så kommer XML. Her et eksempel. Ideen er et tag-språk. Akkurat som HTML. Address. Starter her, slutter her. Skråstreken viser at det slutter. Address har 3 elementer. Gate til hit. By til hit. Og postkode til hit. I XML kan vi definere egne tagger. Oi, flott, da kan jeg lage mine egne tagger, bortsett fra, jeg kan ikke bruke dem hvis ingen andre gjenkjenner de taggene. Så hvis jeg kalte den for gate, og den for by, og den for postnummer, så hjelper ikke det meg hvis ingen andre bruker de samme taggene. Så i HTML har vi ferdigdefinerte tagger, det har fordeler, det har ulemper. Her må vi lage det selv, og så må vi bli enige om hvilken type tagger vi skal bruke. Så du kan si at XML er en standard for å lage standarder, men ingen standard i seg selv. Her har vi noe sett at document type definition beskriver dokumentstrukturen, for eksempel at adress består av gate, by og postkode. Og så ser vi at street, det er ikke PC, men det er tekstdata, betyr det der. City er tekstdata, og zip-kode er tekstdata. String i Visual Basic, om dere vil. Så XML er et språk for å definere sånne tekstspråk eller markup-språk. Og vi kunne godt definert HTML ved hjelp av XML, det ville gått fint. Også i nye versjoner av denne dokumentstrukturen er startet noe som kaller skjema, og det er ord som er lånt fra databaser. Og det er litt problem med XML, det er relativt komplisert. Det har ting fra dokument, det er ting fra programmering, og det er ting fra databaser. Så det er litt sånn svært komplisert. I dag så har vi standardiseret vokabular og forsøker gjennom namespace. Og her for eksempel
det här är inte en webbadresse, det är bara en måte att definiera ett unikt adresse, namn på ett namnespace. XML namespace, jo, vi har F-setter invoice, det är definierat sån, och det ligger inte nog på den webbadressen, det är inte en webbadresse, det är bara en måte att skriva ett unikt nummer på, men en smart måte. Och så har vi leveringar, delivery, det är det namnespacet. Och när vi har sagt det här så får vi hoppa att kunden vår brukar de samma namespacen. Då kan vi kommunicera med dem. Så då säger vi till kunden, du, det är utarbetat som faktura namespace. Vill docka bruka det så ska vi bruka det. Det kan Brunvoll och Molde Jernbar vi ännu. Och så tänker Molde Jernbar på, okej, vi fortäller Glamox att de också bör bruka det här. Och så är vi igång. Så här för exempel street, det hör till invoice, det är en postboxadresse. Street for delivery, det är en fysisk adress. Så vi levererar här och sänder fakturan här. Sån är det XML byggt upp. De är dock alltså att ta det till Babbo Media, de lär mer om XML i de samma kurserna. Vi kan checka om ett XML-dokument är välformat, om det följer schemastrukturen. Och med typedeklarationen så kan vi checka validiteten i dokumentet. Är det stringdata, är det textlig data, är det integra här och så vidare. Och selvfølgelig i business to business, i motsetning til HTML, så kan HTML skal jo bare vise noe på en skjerm. Da gir vi bluffing om det er feil, men her kan ikke vi akseptere noe med en feil, for det kan bety at vi kjøper for mye, bestiller for mye, eller lager for mye, eller et eller annet, så det kan være store konsekvenser av det. Så her blir det som en programmering. Vi sjekker om denne XML-dokken vi har fått, følger alle regler, og hvis alt er i orden, så godtar vi det. Hvis ikke, så sender vi tilbake til kunden og sier at det her er feil. Så er det masse andre verktøy. XPath for å navigere i XML-dokumenter, for det kan være komplekse dokumenter. Så si at du har en bok der beskrevet en XML-dokument, så kan du plukke ut alle overskriftene med den her. Så har man sagt i XML at vi skal skille layout fra innhold. Så vi beskriver innhold i XML, og så bruker vi en sånn XSL, Extensible Style Sheet Language, for å si noe om formateringen. Så du kan ta et XML-dokument og formatere det på en mobiltelefon. Men du kan også formatere det til en printer, eller til en stor skjerm, eller til en videokanon. Det gjør du ved hjelp av disse XSL. Og den transformasjonen vi gjør det ved hjelp av et annet verktøy, som heter XSL Transformator her. Det er lett å transformere til forskjellige formater. Komplekst, men nyttig. Og så har vi noe som heter SOAP. For HTML så har vi HTTP for å overføre som nettverksprotokoll. Så HTML-dokumentet blir pakket inn i HTTP, som sier hvor dette her dokumentet skal gå. Sånn som vi har snakket om før. HTML og HTTP hører sammen. XML hører sammen med SOAP. Så SOAP forteller oss hvordan vi skal sende et XML-dokument. Det er jo så hensikt med XML, vi skal sende det til andre. Så Brunvoll sender det til Molde Jernbare som et SOAP-dokument. Og da fortsetter vi i morgen med det her. Så vi snakker litt om SOAP, og så skal vi snakke litt om mer moderne metoder å gjøre det på. SOAP brukes mye, men det er et tungt system, og XML er tungt. Og derfor så har man da laget noe lettere alternativer. Yes. Good job, done.